We are celebrating Beethoven's 250th anniversary worldwide, and it takes me to places like Los Angeles, New York, Shanghai, and Sandefjord. Nå vi altså på verdens første og eneste sansekirke, Thomaskirken på Segno I Andebu. Her opplever da publikum nå noe som de ikke kan gjøre noe annet sted I verden. Vi helt unike på at vi kan få lov til å lage den konserten her. Fire vibrasjonselementer bygd inn I gulvet, slik at publikummet som her kan føle vibrasjonen fra musikken, som måtte være den eneste måten Beethoven også til slutt opplevde sin egen musikk, da han var totalt døv de siste 8 årene av livet sitt. Og det utrolig spesielt. We were sitting on this floor, listening to the music that was performed, and I could feel how the floor resonated to the music, and it was the most wonderful experience. You know, it's easy to program big orchestras and the sonata cycles and whatever you name it, but to build a program with Beethoven for such a specific place, I think shows that this festival here, the Cultural Initiative, is doing a wonderful job because they are really reflecting on how to present Beethoven today and to whom do we present this music, and I think that makes it very special and unique. And if you look internationally, there are only very rare festivals who take this approach. Jeg tror at Beethoven, hvis han kunne følt dette her, hvordan Tor Espen Aspaas da spiller Appassionata-sonaten, så tror jeg han hadde vært helt rocka, for han må ha vært tidens rockemusiker. I think he would feel himself as part of this community of people who have this hearing disabilities, and he would love that there are ways today how his music can speak even to those people who cannot hear the music through the ears. Jeg synes at konserten I dag den ultimate åpning på en festival om menneske og komponisten Ludwig van Beethoven. Og mer enn noe annet så feirer vi selvovervinnelsens kunst og den usannsynlige triumfen for det skapende I Beethovens eget liv. Og det en musikalsk verdensarv til usvekka inspirasjon og forbilde for oss alle sammen 250 år senere. Og helt I tråd med Signos motto, med grenseløs tro på menneskets muligheter.